Det er bare ikke rannsynet for første tur de også. Drivstoffrekkasje kanskje på Vitterin? Å fy faen! Her hadde vi en reddende engel med superlim. Ja, ja. Vi skal ut på den brua der. Ja. Bruk drona litt. Utover vannet her. Ja. Det er ikke en banana som drona. Han er litt trassig den drona, han gjør som han vil. Færen bare. Sverige i dag for å se etter stugan. Så en liten koronatur over til Sverige. I flasken regner akkurat nå. Jeg tenker turen er godt planlagt, eller? Dette går fint. Det å snikke seg en tur til Håverud, det er liksom det er lettvint i regnværet. Det er ikke det, vi har bare fått med alt ull og regntøy. Bli klam i påsene, tenker jeg. Så kjører vi en Victory. Ja. En cross country, Corines. En av to i Norge. Maskinstørrelse på dette? 1740. Some bones got some age on him, that's why he show respect. He's long past. Det er sånn været, Petter. Været er som det skal være det. Når det regner, så regner det. Nå verker barker før vi kjører når det regner. From his mind's derelict. Another man with an open book, he laughs at you every move. Så passer vi akkurat. Alt er bedre i Sverige. Ja. Fordi med en gang man kommer over på andre siden, så er det liksom sånn vær som det her. Ja, det er helt greit. 16 grader og tørt. Det er nydelig. Ja. Shaking a pile of bones, a preaching to lose with the double six can not be condoned. Old blues man, a feeling that bully, that's why he screams and howls. You ain't heard the slide guitar since the lights have fled me down. Drivstoffrekkasje kanskje på Vitterin? Ser du den, eller? Jeg ser jo at det drypper, da. Hæ? Ser at det drypp. Ser du hvor vi kommer fra? Å fy faen! Jeg må få skrudd meg, vel? Jeg tror jeg må se på det her, altså. Nå er ramsløkeveggen rydda. Nå må vi se hvordan det står til med Petter der da, han har måttet pelle ned sykkelen sin. Magiske Mikkelsen driver og monterer sykkel. I en liten sånn 3-minutters fiks. Kanskje jeg stikker på butikken på Åsen, så sjekk om de har lydlim der. De hadde jo ikke lydlim på Åsen, selvsagt. Drappe på en bekjent bort på der. Hadde lydlim i sin andre bil. Her hadde vi en reddende engel med superlim. Ja, ja. Nei, men jeg satser på at du holder noe. Vi prøver. Vi kjøper paraply og satt over. Kan du fortelle litt om sykkelen din da? Jeg prøver å få med på hva slags sykkel er det? Ja, det er en Crescent 67 for børja. Så må ha lenge rammen litt på. Så får plass. Du har for lenge rammen? Ja. Der til der. Jaha. Der er det. Perfekt. Det krever mye vedlikehold i den her da, eller? Nei. Sikker på at den er mer driftsikker den der enn det opplegget han holdt på med bort på der. Og enn den som står der. Nei.
pain in my soul, all blue, and I just can't get enough of you. Sykkelen til Petteren fiksa. Og så var stugan var rydda. Lykkelig er gata. Ja. Brutfjellsveien. Den er jo sagnomsust. Det er greit å få sendt opp droner fra bortover der, utover vannet her. Ja. Det er litt en banana, sånn droner. Det er mye vind. Han er litt trassig, den droner. Han gjør som han vil. Nei, nå kommer han. Kom. Om det ikke var så moro, så var det jævla spennende. Det ble sikkert litt film ut av det også. Vi satte på det? Ja. If blood will flow when flesh and steel are one, drying in the color of the evening sun. Tomorrow's rain will wash the stains away, but something in our minds will always stay. Perhaps this final act was meant to clinch a lifetime's argument that nothing comes from violence, nothing ever could. For all those born beneath an angry star, lest we forget how fragile we are. On and on, while the rain Nei, nå kommer han. Kom.
the sun is gonna burn it. Oh, and the creek is gonna dry. Vi kommer oss til Bengtsfors. Fortsatt ikke er det noe regn. Regn, ja. Så bare å få pakka seg inn her. Og jeg regnter på. Blackbirds are circling over the hills with a dimpled eye. Tøksfors. Velkommen til Tøks. Det ses. Men sånn som det regner ut nå, Mikkelsen, da kan vi ta en sang, og det jo ikke On the Road Again. Nei. Det jo Singing in the Rain. Du var hjelmen. Ja. Ja. Da var forsøket var hvor lenge du kunne holde pusten før du... Hvor lenge du kunne holde pusten, og så lukket opp, og så puste ut. Ja, Mikkelsen kom på en sak nå når vi står her på Tøksfors. 8 timer siden vi har spist. Vi er så sultne at vi tror faktisk at vi kommer til å dø vi nå. Får vi se om det er noe covid-opplegg her på grensa når vi er tilbake i Norge. Ingen kontroll! Nå skal vi ha oss mat. Dette skal smake godt. Er det greit at det filmer, eller? Hva synes du om oss som kjører motorsykker nå? Det vil jeg ikke anbefale. Du har ikke gjort det, nei. Petteren prøver å oppsummere dagen litt. Da. Vi har kjørt greit, ikke fort. Første tida var jo våt da, helt vi kom til Sverige. Da var det veldig tørt, og fikk tatt av oss regnklæa. Måtte steinen opp og fikse hus, og jeg måtte fikse motorsykker. En miniatyrtube med lynlim. Ja. Vi startet klokka 10, ja. Og nå er klokka... 10:30. Ja. Vi er like blid. Ja, bikere kjører oss i regnet. Det er bikere han sitter på første tur de år. Den filmen her dreier seg om å kjøre i regn, men også om de opplevelsene som dukker opp når regnet gir seg. Skal jeg virkelig ut og kjøre sykkel i et øst-pøs plaskende regnvær? Ja. Fordi opplevelsene blir ikke noe dårligere, selv om været ikke er 100%.